Jeg var ganske sikker på hva jeg ville bli, men jeg valgte en linje for å sjekke om det faktisk var det da, og få litt mer, dykke litt mer dypt inn i det, liksom. Det har vært utrolig nyttig. Det har vært veldig lærerikt år, der vi har fått opplevd hva sosialt arbeid i praksis. Vi er ute på besøk hele tiden. Jeg synes det var veldig kjekt å dra til fengselet. Jeg er enig, fengsel var veldig spennende, og så var vi også på Josefine-stiftelsen Barnehjemmet i Stavanger. Det kjekkeste på Afrikaturen var å møte alle de små barna, ja, og gi noe tilbake til dem egentlig. Du får liksom med deg alt, du får oppleve veldig mye i townshipene som ingen andre kan oppleve, som du ikke bare kan gjøre hvis du er i Sør-Afrika på tur da. Men så fikk vi også vært litt turister, det var veldig kult å se mye forskjellig der. Men selvfølgelig å jobbe i townships var jo veldig, veldig spennende. Året synes jeg har vært veldig lærerikt og veldig nyttig. Vi har lært mye mer enn jeg tenkte jeg kom til å lære. Ble mer sikker på meg selv og hva jeg liksom ville videre. Samtidig som du får de frivillige oppdragene som du velger selv i starten av året, som gir deg veldig mye resten av livet og nå. Jeg valgte Møteplassen, som er et sted for alle med et forskjellig rusmisbruk. Og det har vært helt fantastisk å være der. Jeg har vært der et år, og det tar jeg virkelig med meg videre. Jeg har vært på dagsenteret til psykisk utviklingshemmede og besøksstand til en flyktning, og begge to har vært veldig givende, sa det. Når vi var i Afrika, så overnatta vi hos en familie som bodde i townshipen. Sterkeste minne derfra, når vi fikk høre dem. Historien for folk har hatt å fortelle, det var veldig sterkt. Det var veldig koselig av. Man ser på ting veldig annerledes etter en sånn tur. Sett i perspektiv. Jeg vil absolutt ta med meg alle opplevelsene, fine minnene og folket herfra. Og samtidig alt det vi har lært på linja. Det har gjort at jeg har valgt å studere sosialt arbeid videre. Jeg var veldig heldig og fikk være i barnevernet i praksis, og det gjorde at jeg virkelig fikk sett at det var det jeg ville videre, og gjorde at jeg fikk skaffe meg et nettverk der som gjør at det kan hjelpe meg mye videre da. Jeg synes vi har verdens beste klasse. Ja, det har vi virkelig. Vi kommer jo fra forskjellige steder og mange forskjellige personligheter, men alle har liksom brent for det samme og vil hjelpe mennesker egentlig, og det, da går alle overens veldig godt. Sosialt arbeid er jo en mye mer linje for de som kanskje tenker på utdanning da. Og den hjelper deg virkelig der, så det er jo en mer linje med fokus på kanskje litt teori og sånne ting, men det er virkelig, virkelig interessant hvis du tenker å jobbe med mennesker da. Du får et fint friår å møte nye venner på, der det ikke er noe karakterer eller eksamen i hele tatt, samtidig som du får det lærerike da med. Så det anbefales veldig.